vann utover jordet der og så på huset nå. Så litt forskjellige høyder og retninger. Og så trærne. Det høye. Jeg skulle ha... Det vil det her, eller noen som gjør noe som helst? Nei, jeg synes det. Vad fin utsikt. Vad ska man filma med då? Ikke bilder, men vi på 30 meter. Da begynner han å gå til neste punkt. Hvis vi kikker bort på nå, så skal han flytte seg til neste punkt. Fantastisk! Her står vi bil på E18.